Barnehagene bør nedlegges momentant. Konene bør tilbake til hjemmet så vidt som mulig. Riktig god morgen, venner. Jeg må si at jeg klarer ikke å slutte på det og tenke på de stakkars norske pelsdyrene. De som nå regjeringen har bestemt seg for å fortsette å plage inntil neste budsjettbehandling i alle fall. Så skal de springe rundt to stykker i de små burene sine der. Og få skader, og framfor alt få en masse med statsstøtte. Altså at staten støtter dyremishandling, det synes jeg er så på trynet. Vet du at vi fikk ikke 5 øre i statsstøtte når vi drev kultur-tv? Ikke 5 øre. Men driver du dyremishandling, da får du statsstøtte. Jeg forstår ikke den. Ja, så har jeg i hvert fall blitt mandag i dag, og det er rett. Tilsynelatende nydelig vær ute, men det er kaldt. Skal du da med? 17,9 grader akkurat nå. Hvor kaldt det har vært i natt, det vet jeg ikke. I hvert fall såpass at jeg har måttet bruke varmeovn i natt. Og det synes jeg jo ekstremt, å måtte bruke varmeovn på soverommet om natten. Det er tydelig at det går mot vinter her. Det var en fin dag i går her, altså. Jeg var ute og gikk tur med godt med klær på. Med først en singlet, så en t-skjorte, og så en tynn jumper ut på det. Og så hadde jeg ytterjakken i sekken. Men det var ikke så lenge som at de burde finne den frem ifra sekken og ta den på i stedet for. Ja, det er jo det. Når du går ut nå, så må du ha en ryggsekk med deg. For går du ut på dagtid, så kan det jo til og med være så varmt at du kunne ha gått ut i shorts. Det vil jo ta seg litt rart ut da, å ta ut i shorts på denne tiden av året. Så gjør jo ikke det. Jeg hadde besøk av ei, hva heter det, å finne et navn til henne. Grete, nei, det er en virkelig person det. Gerda kan vi kalle henne for. Vi hadde besøk av ei som heter Gerda. Og hun kledde seg i en slags bikini-lignende greier, så satt og solte seg på trappen ut forbi her. I desember måned. Hun syntes det var varmt. Det var vel en sånn 23 grader på trappen. Folk trodde at det, de har blitt galne i det huset. Men så er det bare hun, hva var det kalt henne for, Gerda, som har klart å gjennomføre noe sånt da. Jeg ble flau av henne mange ganger. Jeg var på en restaurant som hette, hva hette han? Casa Benito. Det er en restaurant med relativt høye priser, men så har de jo ikke god kvalitet. Så i løpet av mange år så har vi nå, til tross for de høye priserne, smakt stort sett alt som er på menyen deres. Og så vil jeg gjerne være med her da. Vi har jo ha litt sånn gode dyre mat. Så spør hun hva jeg vil anbefale. Så sier jeg at ja, du liker jo så mye forskjellig, du, Gerda. Du liker jo så mye forskjellig mat, du, Gerda, at du kan sikkert like hele menyen. Bortsett fra den der nomanitten, det er et veldig trevlig kjøtt. Det er noen sånn, helt sånn spesielle greier sånn som spanjolene liker. Det er et kjempesvært stykke, men det er så fullt i trevler at med sånn normale nordisk smak for kjøtt, så synes ikke vi at det er så veldig godt. Å ja, men det hadde jo ikke noen problemer med litt trevler og sånn en stort stykke kjøtt. Det var det jo tyngste på hele menyen, liksom. Det vil du ha. Så kom kellneren og tar bestillingen, og så sier hun, men
Jeg er ikke sikker på at du vil like det, sier du til Gerda. Ja, ikke til Gerda, for Gerda kan jo ikke et ord spansk, han sa det til meg. Du må fortelle henne at du... Ja, jeg har forklart det, sier jeg. Hun vet hva hun går til. Så hun sa, ok, la meg ta den der, da. Hun fikk jo det, han er trevlet i kjøttet sitt. Og du vet, med andre, vi fikk det vi hadde fått. Det var noen som syntes det de spiste var det beste de hadde smakt inn forbi den sjangeren mat noensinne. Det var bare så nydelig tilberedt. Det var inn forbi gåselever. Det var veldig, veldig bra utført. Men Gerda da, hun sitter og skjer i dette trevlete, svære kjøttstykket sitt. Hvor hun da sier, men det er trevler her, sier hun. Ja, jeg vet det, sier jeg. Det er et veldig trevlete kjøtt. Ja, men du må få sendt det tilbake til kjøkkenet. Du kan ikke ha det sånn, sier jeg. Må jo tro at det ble gjort. Nei, det ble ikke gjort. Det skal jeg love deg det. Men det er en av de få gangene jeg har vært flau ute, rett og slett på andre sine vegne. Nei, jeg har vært flau en annen gang også. Hadde en ølhund gående rundt der. Men alle forstod jo at han var ganske harmløse. Men han oppførte seg veldig lite spansk når vi var ute mange ganger. Ikke sant? Mens vi andre drakk en tubo eller en canja, så drakk han en herra. Og hvis vi andre drakk en herra, så drakk han to. Så du vet jo ikke hva tubo canja og herra er. Kanskje jeg skulle hatt en sånn spesialkurs i spansk øl. Snakk litt både om størrelser på serveringene og kvaliteten på de forskjellige merkene. Kanskje det hadde vært noe tatt med i matbloggen min. Ja, for jeg har jo en matblogg. For de som ikke måtte gi det der, den heter... Hva er den heter matbloggen mer i da? Arels matblogg. Jeg husker rett og slett ikke. På Twitter heter han vel Arels matblogg. Men hva heter på YouTube? Jeg pleier bare å laste opp, jeg pleier ikke se på selv, så jeg tror han heter matbloggen mer i dag. Du finner det i alle fall. Hvis du er interessert det da. Men det er ikke så mange som ser det naturligvis. Altså jeg ser jo på den matbloggkanalen min som en temmelig sånn private særegreie. Nesten like sære som denne her som heter Livet uredigert. Men for all del altså, der er jo de som liker å se sånt også. Vet du at på Google+, så var det noen som skrev en sånn kommentar. Wow, crane shots of food. Wow, crane shots of food, I never saw that before. For det at jeg er jo ganske flink til å føre kamera over maten ganske lågt. Kommer du da så flygende innover et kyllingstykke, går over kyllingåsen for å komme ned for å se et grønnsaksstykke. Kommer videre for å se en grønnsaksbombe og kommer frem til et stykke med sur. Nei, jeg er flinke til å filme mat. Det må jeg si. Men jeg ville jo være ganske rar hvis jeg trodde at folk likte å se det noe særlig da. Så det er for de spesielt interesserte. Men hvis du er spesielt interesserte, så er de ganske gode, altså, de matvideoene mine. Jeg vil også anbefale Vein. Altså, jeg har Arels matblogg på Vein. Den er vel kanskje den beste, for der er jo filmene bare 6 sekunder. Altså, hvis du ikke har Vein, så ta og last ned det. Gratis app. Så bare søker du etter Arel Helgeland. Og når du da har... funnet meg, så går du inn og så følger du alle de som følger meg. Da har du alle kanalene som er interessante på Vein, sånn, mer eller mindre. Ja, du kan selvfølgelig legge til de du har på Twitter og Facebook selv. Ja, altså, du må ha Twitter for å ha Vein. Du kan rekne og registrere Vein bare med en e-mailadresse, uten å ha Twitter. Det er bare hvis du gjør det, så er det nesten umulig å finne noen å følge. For dette alt er liksom så integrert med Twitter. Men Twitter er veldig bra, så det kan jeg bare anbefale det også. Og Twitter kan du nå laste opp 2 minutter og 20
sekunder lange videoer med originalmusikk uten noe problem. Altså, jeg har lastet opp hva som helst av musikk jeg legger på en video, så jeg laster opp til Twitter, så går det bra. Kan legge på hva sang som helst. Sånn som det hadde gjort den totalblokkert i hele verden, hadde det vært på YouTube, eller mange ganger så blir han jo bare blokket i Tyskland, sånn at du får problemer med mobilvisningene, men hva musikk så helst kan du laste opp til Twitter. Men dessverre altså, ikke mer enn 2 minutter og 20 sekunder. Og så har du altså disse Vine med 6 sekunders videoer som er for eksempel sånn til matblogging, så er 6 sekunder av maten før den går i loop, det er nok det egentlig, så det er en veldig bra kanal. Jeg er litt sånn bekymret over at de ikke har skiftet mening på 2000 år. Jeg hørte litt om det på NRK-troll i går. Det var noen såkalte kristne, det er de som tror på denne såkalte allmektige guden, det er de kristne. De hevde at homofile, de kunne ikke være en del av deres gruppe. Det har de hevde ganske lenge. Jeg synes det er et så menneskelig, fientlig syn. Altså at du bare skal sette, vi er så langt hevet ved de. Altså sånn, ekle, homofile mennesker, de kan ikke komme inn i kirken. At de holder på å spy av de der med kristne. For flertallet mener jo akkurat det jeg sier, selv om det er noen som hevder at de ikke mener det, så er det jo bare på grunn av at de skal framstå litt populistisk og prøve å være litt populære i på seg blant oss normale mennesker også. Men alle kristne har jo et for jævlig livssyn. Også de så forsvarer de dette her holdningen sin til homofile kristne, at de ikke kan få lov å bli prester og sånt. Men at vi har jo ikke hatt det på 2000 år. Vi har trodd på kristendom i 2000 år. Altså, da må jeg si, hvis dere har trodd på det der galskapen i 2000 år, så er vel det bevis nok på at dere må slutte å tro. Slutt å tro. Altså, det er jo Gustav, hva er det? Og det er hedenskap. Hedenskap fullt ut. Si det en gang til. Det er alltid noen treginger. Og det er hedenskap. Hedenskap fullt ut. Ja, det er det det er. Så nå må dere bare slutte å tro, for det er, som han sa, hedenskap fullt ut. Det de holder på med er at de kristne. Det er ikke det at jeg vil påstå at muslimene er så mye bedre, men de ble noe spart i denne omgang, og jeg har snakket nok om muslimer her i Kaffe-bloggen. Hva skal jeg høre i dag, da? Skal vi se. Abre, Tove, Estaba. Nei, jeg skal ikke det. Nei. Obo. Ja, det er et kjekt verb. Ja, nei. Jeg skal rett og slett pygge flere spanske verbbøyninger. Nå er det, ja, hva er det som står for turen? Er det konjunktiv? Jo, konjunktiv kanskje. Jeg må si at jeg har nok problemer med å forstå hva tid jeg skal bruke indefinido og imperfecto. Altså, jeg bruker jo stort sett indefinido, fordi at jeg forstår meg ikke på bruken av imperfecto. Alle forstår jo hva jeg sier når jeg snakker i indefinido, men før i tiden så brukte vi bare perfekto, for det er jo en sånn lette form, og det er jo fortid det også. Nei, spansk er et merkelig språk. Hva synes du om det, Gustav? Hva synes du om det spanske språket? Og det er hedenskap. Hedenskap fullt ut. Jeg synes nesten det. Altså, det er jo galskap at noen har så det seg ned og så lagt. Hva slags jævlig bøyning kan vi finne på nå, har de funnet ut? Jo, men kan du ikke uttale sånn?
Så vi må jo nesten ta og så si at vi bytter vokalen her, sånn at det, at det går an å uttale det. Så plutselig så får du et verb med vokalskifte, bare for å gjøre det mye lettere, ikke sant? Nei, spansk grammatikk. Altså, denne her... Altså, den inneholder ingen oversettelser, den inneholder bare bøyningen av verbene. Bare bøyningene. Og du kan se, en side inneholder ett verb. Så, men altså, dette jo ikke alle bøyningene av ett verb, det du får på en side her. Altså, det de mest brukte bøyningene av verbet, så du har på en side der. Og alt må læres, alt må pygges. Jeg synes det Gustav... Og det hedenskap. Hedenskap fullt ut. Jeg må ikke begynne å misbruke det, Gustav. Jeg synes bare det var litt sånn morsomt dette her. At jeg fant deg på i arkivet her. Dere vet jo hva det er. Det er jo Gustav Rege på Siddes Radio i 1981 på Piratradio. Skal vi til slutt bare ta og høre alle sammen? Skal vi se om det går an å få Bjørnar til å få hesten til å knegge? Han kan vel det, han som er mikrofonmann. Du må ha hesten min med, du må bare ta knegging av det. Ja, bare jeg er høstehandler, ser du. Ja, men vær så heldig å fatte i en av Norges minste representanter fra Norges minste parti. Og hva heter så partiet? Partiet heter Solopartiet, og mannen som har stiftet det heter Gustav Rege på Sola. Og hva vil så det partiet ha gjennomført? Partiet vil ikke ha så mye gjennomført. Det har foreløpig bare et par paragrafer på par poster på sitt program. Og den første paragrafen, hva er det? Den første paragrafen er at Norge skal være et selvstendig, uavhengig og udelelig rike. Og at dets innvånere skal være det samme. De skal være selvstendige, frie og... uavhengige mennesker. Og tror du at de ville fått lov å slippe til med dette her i vanlig kringkasting? Det ville de vel neppe, men de har en svær sympati. Solopartiet stod bak et svært møte her ute i Regehallen, og det viser seg det er det møte som har samlet mest folk, valgmøte her i Rogaland. Det var en 600-700 mann til stede, og det hadde en svære oppslutning av folk i dette partiet. Aha, og regner du med å få deg selv inn på tingene neste sak? Nei, jeg ser min oppgave viktigere til forkynne blant folket og gjøre min jobb som livdyrhandler som jeg er og bonde. For jeg er en av de siste som ikke kooperasjonen har greid å utrydde, og slik som jeg ser det, så har det styresettet vi har, de har ryddet ut på tusenvis av småbrukere. Det er gode arbeidsplasser, det er de mest miljømessige beste plassene som får en ungdom til å vekse opp. Det er på et småbruk, og det er de som nå styrer har ryddet ut i. Dessuten har de ryddet ut en stor del av våre fiskere, mesteparten av yrkesfiskerne, som levde med sine koner og sine familier i harmoniske miljøer. Like enn så har de gjort det vanskelig for folk i sin helhet. En ungdom i dag som skal ha seg en bolig, han må helst ha en 3-4-5 unger og ha leie ute på gata noen år. For at han skal kunne få seg ei tomt. Når han da endelig får seg ei tomt, så må han og kona gå på arbeid resten av livet for å betale dette her, og ungene i barnehager. Barnehagene bør nedlegges momentant, konene bør tilbake til hjemmet, så vidt som mulig, det er i høykonjunktur tid som dette, med olja i Nordsjøen alt, og må være å styre dette landet, slik at ikke både mann og kona skal gå med tunge ut i øynene for å holde rentene bare for det bo. Det er en skrekkelig dårlig utnyttelse av en menneskes liv. Menneskeliv, de må kunne få gjøre noe positivt, de må kunne bygge opp et eller annet, en forretning eller hva der. Det vil ikke på noen måte være mulighet hverken for Bergesen, Jonas Øglund eller disse som har bygd opp landet, Bjelland, her, til å kunne gjort dette i en tid sånn år. For da ville samfunnet vært på dem med en eneste gang, og knikket dem, den må man ha vekk, det er ikke tale om. Rikdommen skal være på statens hender. Jeg ser det slik at en timremann, han må ha en hammer, en murer, han må ha en murer,
Ureskjei. Jeg ser det også slik at en forretningsmann må ha kapital. Hadde de snøtt folk for kapital før i tider, som de gjør nå, så hadde aldri denne byen vært bygd, og heller ikke andre byer. Jeg ser det ikke slik at det omgjører snøya folk for kapital. De som er friktige, flinke, dyktige forretningsfolk, de bør få kapital slik at samfunnet kan utnytte seg. Og alle utnytter de. Og det er det glede for de selv, og det er beste for samfunnet. Ja, jeg vil ha mer respekt for enkelte mennesker, en større frihet, slik at mennesket kan få benytte til samfunnets beste, til glede for seg selv, de egenskaper som bor i mennesket. Takk. Ja, det var akkurat. Kom med hesten. Ja, det var det. Var det mer du ville ha greia på, min kjære venn, så skal du få det her. Jeg har sitten for mye, ikke riktig på alt, men... Ja, hva spytt er du? Men jeg er en mann som har levd i 50 år, og jeg har kjempet mot dette byråkratiet. To treparter av mi tid har i grunn gjør med til Slottsbomyndighetene for å få drive min virksomhet. Slik at nå så tror jeg bein frem det at vi må legge vind på å stemme dette Fremskrittspartiet, for det viste seg enda til Høyre, som jeg mye har stolt på. Nå hadde de oppe med Gartnerhallen. De skulle få monopol på hele jordbruksomsetningen. Det er ingen som skal få lov å kjøpe og selge grønnsaker med. Og det viste seg, det var en innstemmige landbrukskomitee, der Høyre har tre representanter som stemte for en monopolisering av omsetningen der. Jeg er handelsmann og vil at de skal få lov å handle og selge sine varer. Vi hadde en sag ut i Sola for noe siden, der en fisker hadde selgt en del fisk, og han fikk målt og subsidert 5 dagers fengsel for han selgte sin fisk. Nå kan det samme skje nå med grønnsaken at ingen har lov å kjøpe og selge. Men det er en ting som følger tida, på de siste tider, da skal ingen få lov å kjøpe og selge. Og det er hedenskap. Hedenskap fullt ut. Det har alltid aldri vært noe gale med det kjøpt og selgt. Det har vist seg over hele verden. Når handelen har blomstret, så har næringslivet blomstret. Ja, det viste seg nå at byene bygde der som handelen blomstret opp, og så blomstret næringslivet. Så handel er ikke noe styggedom, bare det ærlige handel. Ja, men det skal være. Ja, han fyren vi hørte på nå, han heter Gustav Rege og er fra Sola, og han har startet et parti som han kaller Solopartiet, som er litt høyrevridd og litt venstrevridd, alt etterpå hva vinkel en selv står og ser på det med. Men han er i hvert fall en litt original, artig kar som jeg tok jo sjansen på intervjuene, for han har jo litt friske synspunkter. Synes mange, og andre synes ikke, men vi synes at alle skal få en sjanse til å slippe til i radioen vår. Og bakgrunnsmusikken her, det er fra filmen Julia Julia, som har gått en stund i Stavanger, men nå er den jo tatt av plakaten. Og det er som vanlig nesten sagt en Bam og Vennerød film. Vi skal høre mer fra Gustav Rege nå om et par sekunder.
som hestehandler, ja? Ja, jeg krøtterhandler, jeg det. Jeg krøtterhandler. Og det et veldig interessant yrke, men det kommer de til forbi. Og jeg har ikke talt om noe annet eller kooperasjon for å handle med hest. Det vil det bli. Kotten får de ikke handle med. Kottene koster 80 euro kiloen på verdensmarkedet, og de tar igjen 3 ganger så mye for det. Til bøndene må jeg 2 kroner og 14 euro kiloen. Ja. Sånn er det nå, ser du. Ja. Ja, riktig. Men du må få den hesten til knegg, ja, du kan vel det, du som er mikrofonmann, ha? Ja, jeg tror du skal få sendt. Nå er 100 kroner med deg, du får ikke sendt. Hva var valgene opp, da? Nå må du åpne igjen. Det skal våge 100 kroner med deg, du får ikke sendt det der. Nei, det ble hørt for valgene opp, da. Det er 500 megahertz. Hæ? FM-båndet 100 MHz, cirka. Hva sier han? På FM-båndet på radioen din, på 100 MHz. Jeg har ikke hverken radio eller fjernsyn, jeg må gå til. Nei, det er ikke, er det løye? Ja, de sender jo. Nei, det er ikke løye det. Dette skulle jo egentlig være sendt på valgnatten for å underholde folk. Men på grunn av tekniske problemer, så ble det ikke noe av det, så derfor sender vi det nå. Og så over til det mest kommersielle som finnes, nemlig Stars on 45. Og her er da ABBA-versjonen. Og mitt navn er Eddie, og stasjonen er fremdeles Siddes Radio. Ja, da er det vel ikke noe annet å gjøre enn å begynne på mandagsmorgenblues. Kan det måtte være, da? Jeg må si at jeg ser ikke den helt store forskjellen på en søndag og en mandag. Jo, Carrefour, nei. Ja, jo, Carrefour også, men det var jo Mercadona. Det er jo Mercadona vi handler på. Det supermarkedet du kan ha tillit til. De har jo ikke åpent på søndager her, så det merker vi som en forskjell. Men ellers er det ikke store forskjellen. Det er like mye eller lite arbeid det gjør hver dag. Tidligere her i verden så var jeg jo redaktør for noen nettaviser. Nå er det noe på gang der, det er noen som gjerne vil ha meg tilbake som redaktør av en eller to av disse nettavisene. Så hvis jeg får tid, så ringer jeg til serverleverandøren i dag. Jeg må bare diskutere et par andre ting først, så kanskje ikke det blir før i morgen. Men det kan være at Spania nytt åpner på nytt. Det kan være. Agder-avisen, den tviler jeg noe mer på. Jeg vet ikke helt hvordan det går an å redigere Agder-avisen fra Spania. Da måtte det være noen i Agder-fylkene som hadde lyst til å være med å skrive. Og hvis det skulle være det, så er det jo fullt mulig å få lov til det, da. Men jeg kan ikke garantere at det er store inntekter på det. Men hvis dere kan selge noe reklame og bare plassere på siden, så altså, jeg tjener ikke noe penger på, altså, hvis du kan gjøre det, så hvorfor ikke? Altså, håpet mitt er vel egentlig å få solgt domene. For Agder-avisen er jo veldig, veldig bra domenenavn. Men hør på Agder-avisen. Norge må jo ha lyst til å starte en avise etter Agder-avisen. Det er en avise etter avisen Agder. Jeg kjenner for så vidt redaktøren der. En veldig bra avis, men jeg synes det er et dårlig navn. Avisen Agder er feil. Agder-avisen er så mye bedre. Vil du kjøpe det, Per? Hm? Vil du? Nei, jeg vil vel ikke det. Jeg vil vel ikke det. Men det er i hvert fall til salgs for en god pris. Skal man si, jeg kan ikke ta mindre enn 15.000 for det domene. Jeg ville jo sagt at det burde vært mer, for det er et veldig godt domene. Spania Nytt vet ikke helt hva jeg vil ha for. Jeg vet ikke om jeg vil selge det engang. Jeg tror vi skal prøve å drive det litt, altså se hva som skjer. Nå har jo alle disse gode videoene, vet du. Det går gjerne å legge de inn i Spania Nytt. Kan jo til og med lage spesialvideoer for Spania Nytt, så alt.
Går an. Ja, jeg tror jeg må definitivt fylle kaffe i korpen min. Jeg bare ønsker dere... Jeg vil bare ønske dere en riktig god mandag. Og så tar vi oss og ser på en gammel videoblogg helt på slutten. Ha en riktig, riktig god dag. Ja, hei mine venner. I huset bak meg, Nedre Blåsenborg nummer 3 i Stavanger, drev med lokal-tv-stasjonen ETV i mange år. Som har god greie på hvordan det har sett ut i Stavanger. Og nå synes jeg at Stavanger er i ferd med å forfalle. Det er så mye stygt de gjør, og så mye stygt de bygger. Og så har de gravt opp nesten alle gatene i hele byen. Så jeg skal ikke si, jeg liker veldig godt det de holder på med nå, nei. Skal vi ta en liten tur rundt i byen og se. Ja, vi starter med noen bilder fra i går, tirsdag. Dette er Mosvatnet nær Stavanger. Som dere ser så var ikke været noe særlig godt. Dette er en fontene som står i Kannikparken. Det er en bekk som renner ut i Breiavatnet. Litt senere så skal vi se hvor hen den renner ut. Det er en veldig fin skulptur, en veldig fin liten park. Har stått der så lenge jeg kan huske. Ja, han renner altså ut her i Breiavatnet, som trent midt i bildet der. Dette er altså bilder fra i går, hvor det var et forferdelig surt og trist vær. Det regnet hele dagen, det var nesten ikke det vær ute. Så det ble ikke så mye filming i går. Men vi har jo fått filmet litt mer i dag. Altså, vi ble lovte et nydelig vær hele veien mens vi var i Norge. Av yr, men du vet, yr det er jo, det er så dårligt, kan ikke stole på de. Ja, Stavanger de holder på å grave opp hver eneste gade, synes det er helt sinnssykt. Det er så mye veiarbeid at det går an å, ja det går an å bli skikkelig drittlei, altså. Det er, de har holdt på i åretsvis også, og det ser aldri ut som det blir ferige. Og er de ferige med en gade, så er det alltid en annen de kan grave opp. Jeg synes det der er virkelig utidig. Dette er det gamle sykehusbygget, gamle Stavanger sykehus. Nå brukes det av Roland fylkeskommune. Ser for så vidt greit nok ut, men det er jo et gammelt bygg. Det er det ingen tvil om. Men i forhold til det de bygger i Stavanger i dag, så er jo dette nydelig. De bygger så mye stygt. Ja, her kan jeg bygge bekken. Bildet tatt i dag, akkurat der han renner ut i Breiavatnet. Det var litt bedre bilder, eller bedre å ta bilder av i dag. Det var ikke så mye regn i dag, eller det har faktisk nesten ikke regnet i det hele tatt i dag. Det røde huset midt i bildet der, det er hovedkontoret til Norsk Antivelferd. NAV, så de forkortes det. Ja, dere ser jo på fontenen at det blåser relativt godt. Det er ikke noen sånn vindstille dag akkurat dette, nei. Det er mange rare gamle trær langs Breiavatnet. Dette her er det mest spesielle, synes jeg. Som jeg har tatt en sånn rar vei rett ut av en nedsegen stamme. Ja, dette her også ser jo litt spesielt ut. Det var flere av de før. En del av de har måttet gi seg. De har jo blitt så gamle. Ja, dere ser, det er jo mye vind, og det var ikke noen sånn kjempevær. Men det var veldig varmt i dag i forhold til hva du normalt forventer i Stavanger på denne årstiden. Det er ikke det, altså for oss som kommer fra Spania, så er det ikke så varmt, men det var mange folk i Stavanger som gikk i shorts i dag. Ja, denne statuen her, den er kjent for alle som bor i Stavanger. Den er rett med siden av nedgangen til under... Hvor i all verden er den underjordiske? Nei, den underjordiske den er fjernet. Det er jo veldig tragisk. I stedet for den underjordiske så har, og et fint torg nå, så har du fått noe de kaller for Sevlandsørken. Tusenårsplassen skulle det hette, men det var det ingen som syntes at den fortjente. Så den har fått navnet Sevlandsørken.
torget, der er det ingen torghandler som har lyst til å være. De selger masse drit der da, men det er ikke torghandlere som gjør det. Stavanger Domkirke. Sist i filmen så var han jo dekket til med en presenning. Men, kjerker, det er ikke noe for meg, altså. Kjelland derimot, han er en kjekke fyr. Står der og kikker nede ved vågen. Kikker ut over dette her ødelagde torget. Jeg tror han synes det er trist at det ikke er noe liv. For det eneste livet som finnes her på torget nå, det er Starbucks. Starbucks ligger midt i bildet. Tragiske greier. Altså, kommer du til Stavanger, så får du se akkurat det samme som du får se i hele verden. Starbucks og Burger King. Det er veldig trist, synes jeg. Hva for all verden skal Stavanger kopiere det alle andre har? Altså, turister har vel lyst til å se litt nye ting, ikke bare Starbucks og Burger King. Altså, her lå jo ærverdige Hauge. Den flotte konfeksjonsbutikken med skredder hadde de. De lagde kinouniformene våre, de kom derifra. Men nå er det bare altså Burger King. Triste greier. Jeg tenkte bare skulle vise litt av hvordan det så ut i havnen rundt omkring. Det er jo en del fine ting også, altså. Det er jo det. Altså, jeg er veldig glad i Stavanger, men jeg synes det er tragisk med alt det der de gjør som utlegger. Stavanger har en tendens til å få besøk av alt for mange store cruiseskip. Og nå der ligger en sånn 3-4 av disse store cruiseskipene inne i havnen, så er Stavanger etter mitt mening helt ødelagt visuelt. Sånn at folk som kommer der da, de får jo ikke oppleve Stavanger. For at de båtene de kommer med, de ødelegger hele miljøet. Jeg synes de burde vært tvungne til å ankre opp lengre ute i fjorden. Her er gamle Rogaland malt hvit med røde korstegn på. Akkurat hva det betyr, det må jeg si, det har jeg ingen anelse om. Her ser vi tollboden i høyre del av bildet, den gamle tollboden. Og et av disse cruiseskipene da. Hvis de bare ligger såpass langt ute, så gjør det ikke noe skade for sentrum. Men det er jo veldig stygt i gamle Stavanger med disse her cruiseskipene. Her er et nærbilde av tollboden. Den gamle tollboden. Stavanger er ingen filleby, heter det i en Stavanger-sang. For Stavanger har faktisk en telefonkiosk. Tenk, Stavanger har en telefonkiosk. Det er det ikke mange plasser som har lenger. Denne her er jo virkelig et klenodium etter hvert. Og så verker han. Du kan faktisk ringe med han. Han er ikke bare til utstilling. I Stavanger der er det en del fine gatekunst. Dere ser et eksempel på her. Litt sånn morsom dekorasjon. Dette er de ærverdige røde sjøhusene til Olav Thon. Se hva de har bygd bakom. Se hva de har bygd bakom. Altså, Stavanger kan jo ikke se sånn ut. Dette er galskap. Dette er litt finere. Dette er en fargegade, Øvre Holmegade. Den er litt spesiell. Altså, Stavanger har blitt malt stort sett grå hele veien nå. Så alle fargene de har de da samlet i Øvre Holmegade. Det er kun der det er farger. Ellers er det grått og hvitt alt sammen. Veldig mye grått. I denne gade ligger bøker og børst, så er den puben i Stavanger så har absolutt høyest pris. Så hvis du vil ha det dyreste ølet du kan få i hele Stavanger, så går du til bøker og børst. Her er lokalet.
sikkert kjekt nok det. Nei, jeg synes ikke det. Jeg var inne en gang for noen år siden. Jeg synes ikke det var noe særlig. Faktisk ikke. Men uteserveringen ser jo ok ut da. Men til Stavangers høyeste priser så sto jeg over. Jeg gikk rett forbi. Her er oljemuseet i Stavanger. Foran det, jeg synes det ser ut som en båsplass, jeg, for min del, altså. Det er noe av det styggeste jeg har sett. Dette her skal vist være oljehistorie. Ja, det er jo gamle greier fra oljeproduksjonen de har samlet sammen og så malt helt forferdelig. Jeg synes det ser rett og slett helt forferdelig ut. Jeg kan ikke forstå at oljemuseet skal bli skjemt ut av dette her. Altså, jeg har etterlyst farger, men det er ikke på denne måten jeg vil ha fargene. Jeg synes dette er skikkelig stygt. Ja, dette er bybroen i retning Jørpetau, holdt jeg på å si. Jørpeland og Tau. Sånn midt i bildet nå, som kunne vi tidligere sett sjøhusene til Øgrei, flotte røde hus. Nå har de revet de, og de har bygget et hotell som... altså, selve bygningen i og for seg er det vel ikke noe feil på. Men all den gråfargen, altså, jeg synes det er så grått og trist. Hvorfor ikke maler de røde? Og så har de blitt litt for store, og de fyller ut hele parkeringsplassen til Øgrei. Så dette er blitt for stort, men... fargen, den er bare veldig trist. Selve bygningene er ikke så stygge, men gråfargen, den synes jeg ikke noe særlig om. Men det er jo smak og behag det da. Jeg synes det var finere når Øgrei lå der. Som sagt så har det vært en relativt varme dag i dag, og på motsatt side så ligger en base. Det skjemmer ut Stavanger å ha en base midt i sentrum sånn. Den burde jo vært flyttet ut. Men se her på temperaturskiltet. Veldig varmt til å være langt ut i september måned. Ja, her er Torsgården som jeg viste sist. Den er da reven. Det var jo der det brant. Det var der Skansatt hadde studio for en del år siden, men de ble jo ikke påvirket av brannen, de flyttet ut før det. Veldig nær der vi hadde studio. TTV altså, og der er jo det bygget som jeg sto ut forbi i begynnelsen på denne videoen. Her har de rasert skikkelig. Altså, Husveik, han er lederen i Blindeforbundet, han bodde nå rett frem midt i bildet. Det huset har de revet, og de har erstattet det med noe som er så stygt. Og så er det også større, sånn at smalgangen, om ikke den var smal nok før, så har den blitt enda smalere. Jeg ser dette stygge greiene her de har gjort, altså. Jeg kan ikke forstå at Stavanger kommune kan ha godkjent noe så vanvittig stygt som dette. Vel var det gamle huset ganske slede, men... og erstatter det med dette her, altså. Jeg fatter ikke at det er lov. Jeg synes det er en forbrytelse mot Stavanger. Og her var jo da Madland Radio og TV sin butikk. Den er jo også... Det ser ikke ut. Det tar seg bare rett og slett ikke ut. Stavanger er en småhus. By med små trehus. Ikke noe sånn som dette her. Det skal se fint ut. Man må ikke ødelegge miljøet. Dette var altså da Husveik sitt gamle hus på litt avstand. Og dette er Madland Radio og TV sitt hus. Lavado. Det ser jo bare ikke ut. Dan Interiører holdt jo til i det huset. Det er ikke så helt forskjellig fra sånn som det så ut før. Og når forbi det så lå jo da meierienes salgssentral, hovedkontoret deres. Det bygget der, det falt helt fra hverandre, så dette er en kopi. Det er bygget opp bare som en kopi av det bygget som stod der før. Ute i Hillevåg også har de tenkt å ødelegge alt. De har tenkt å sette opp et så stort bygg at... jeg har sett tegningene.
Det er helt grusomt. De har lyst til å ødelegge hele miljøet her med siden av Hillevågsvatnet. Så nå skal dere bare ta med denne panoreringen her, så dere ser hvor henne. På denne tomten her har de tenkt å sette opp en gigantisk skyskraber. Altså, det kommer jo til å ødelegge hele miljøet med Hillevågsvatnet. Det er jo ganske fint nå, det må jeg jo få lov å si. Men det kommer til å bli ødelagt. Dette er pølsesvingen 1. Det huset har de nettopp pustet opp. Det har blitt veldig fint. Men hvis det skal være en skyskraber midt foran her nå, midt på andre siden av vattnet der, så mister du nesten hele pølsesvingen 1 og sin verdi til flotte huset. Det har vært sykkeløp her. Det er jo hyggelig med sykkeløp. Og selvfølgelig så har Stavangers store syklist Kristoff blitt hedret med navn i veien. Vi elsker Kristoff. Så med dette bildet her så vil jeg bare få takke for at dere gadd se denne videobloggen også. Det er ikke en reportasje. En reportasje er redigert. Dette her er bare filmet. Ha en riktig, riktig god dag. Og det hadde den skapt. Hadde den skapt fullt ut.